utestengt. CNN-journalisten Jim Acosta ble utestengt fra Det hvite hus etter en pressekonferanse onsdag forrige uke. Presidenten omtaler ham blant annet som en fæl, frekk person. Bildet er tatt utenfor rettslokalet fredag. Foto, José Luis Magana, TT Nyhetsbyrå Åndles Hele Utenriks 2018111-16-T16-45-09. Journalisten Jim Acosta ble forrige uke fratatt akkrediteringen til Det hvite hus. En dommer har nå beordret Trump-administrasjonen til å gi det tilbake, de melder nyhetsbyrået AP. La oss komme i gang med arbeidet igjen, sa Acosta utenfor retten etter at dommen ble avsagt. Skriver hans journalistkollega Brian Stelter på Twitter, som svar til retten, vil journalisten midlertidig få tilbake sin presseakkreditering, sa Sara Sanders, pressesekretær i Det hvite hus, kort tid etter kunngjøringen. Ifølge Sanders skal det innføres nye regler for å sikre rettferdige og velordnede pressekonferanser. Hun holder også muligheten åpen for å forsøke å frata Acosta tilgang igjen. Det var onsdag i forrige uke at CNN-journalist Acosta ble fratatt adgangskortet sitt til Det hvite hus, etter å ha blitt skjelt ut av president Donald Trump. Dommer, uopprettelig skade, CNN har hevdet i en uttalelse at inndragelsen av akkrediteringen kom som følget av journalistens utfordrende spørsmål til presidenten, og valgte tidligere denne uken å saksøke både Trump og flere rådgivere for utestengelsen. I søksmålet heter det at første og femte grunnlovstillegg, hvor blant annet reglene for presse- og ytringsfrihet er nedfelt, er brutt. Justisdepartementet har imidlertid hevdet at Trump og administrasjonen er i sin fulle rett til å bestemme hvilke journalister som skal ha adgang til pressekonferansene. Se munnhuggeriet i videoen under. Pressesekretær Sara Sanders gikk etter pressekonferansen ut og begrunnet inndragelsen med at Acosta skal ha lagt hånd på en kvinnelig ansatt i Det hvite hus. Dette skal ha skjedd da den ansatte forsøkte om å frata Acosta mikrofonen under pressekonferansen. Dette ble imidlertid ikke vektlagt av dommeren, Timothy Kelly, skriver AP. Det var heller ikke nevnt med et ord i Justisdepartementets tilsvar til CNNs søksmål. Flere vitner til hendelsen har også støttet Acostas forklaring om at han kun forsøkte om å få beholde mikrofonen. Dommeren la også til grunn at Acosta var påført uopprettelig skade, også helt bort fra Trump-administrasjonens argument om at CNN som en løsning kunne sende en annen journalist til Det hvite hus i Acostas sted. CNN har for øvrig en rekke andre journalister akkreditert dit allerede. Ingen ny konflikt. Trump har flere ganger ytret sin misnøye mot CNN, også før han inntok det ovale kontor. Han har blant annet beskrevet mediehuset som fake news ved en rekke anledninger, både på Twitter og i offentlige uttalelser. Munnhuggeriet mellom Trump og Acosta forrige onsdag oppsto etter at journalisten stilte kritiske spørsmål om en video administrasjonen hadde publisert i forbindelse med karavanen av meirantere på vei mot den amerikanske grensen. Acosta fulgte opp med spørsmål om Russland etter forskningen, og ga seg ikke. Dette fikk begeret til å renne over for presidenten. Bindestrek jeg skal si deg dette. CNN burde skamme seg over å ha deg som ansatt. Vær en frekk, forferdelig person. Du burde ikke jobbe for CNN, var blant det Trump sa. Pressesekretær Sanders gikk tirsdag ut og beskyldte Acosta for å være uprofesjonell, og for å forsøke å dominere spørsmålene på pressekonferansen. Her kan du lese mer om Det hvite hus, Donald Trump, amerikansk politikk, USA, Justisdepartementet.